Elf Mann. Jeg tror vi mangler en sykkel. Ja, men han er foran, langt foran. Nei, man kjørte feil i en rundkjøring. Jeg trodde det var kun de bak, jeg. De tyskerne. Det er 2,5 mil igjen! For faen, tror ikke her. Hvorfor du elsker disse veiene? Hæ?
går ut fra du elsker disse veiene. Ja. Se om man klarer seg med det her, eller om man skal ha vannkort og sånn. Motor. No? Ok, vi går her. Så var det 43 dollar. Ja, men det stod at det var rett etterpå. Han kjører så jævlig tett opp i ræva på meg, og var derfor jeg sa det, mener du? Jeg tenkte jeg, nå tar han kanskje hintet. Men du kunne jo bare stått igjen og latt han kjøpe litt. Ja, men hver gang du må gi litt gass, så henger han etter, for han har ikke motor til å henge på. Da kommer vi jo tydeligvis i samlet flokk da til slutt. Ja. Det er jo bra. GPS-en ifra hotellet, så var det to veier du kunne ta. Ok. Og det kan gå til at han hadde lagt inn den ene, og vi andre den andre. Ja.
mye striper nå. Sikkert. Det var en flyplass her i hvert fall. Kommer de andre syklen også bak oss, ser jeg flere lys. Ligger den som ligger der, ikke da? Hopper du av? Kommer ikke hun opp på en sånn måte? Oi, den bunnen. Plask.